Kalle Klovn. Kalle Klovn er en artig liten hode som har mye rart i hodet. Er Kalle Klovn. Ja, Kalle Klovn. Kalle Klovn. Kalle Klovn, han kan lære deg alt mulig. Han er rett og slett utrolig. Er Kalle Klovn. Ja, Kalle Klovn. Han dro til sjøs og sovnet og lot båten følge strømmen. Og da han våknet opp så han en øy, var den en del av drømmen. Kalle Klovn, Kalle Klovn er en artig liten pode som har mye rart i hodet. Er Kalle Klovn, ja Kalle Klovn. Så var det bonden igjen. Og stadig inspiserer denne stranda. Parkerer på det stedet jeg pleier igjen. Der er ordet til min. Jeg lurer på hva jeg vil finne i dag. Antagelig bare sånne ting som jeg pleier å finne her, tenker jeg. Skulle det vært artig om jeg fant noe nytt til en forandring? Noe nytt og spennende. Fant akkurat maken i går. Nå finner sikkert maken i morgen også. Jeg sier som jeg sa, det kunne vært moro å komme over noe uventet, som for eksempel... Men nei da. Jeg setter meg ned på stenen slik jeg pleier. Nå da, vent litt, dette er ikke en stein. Nei, hva gir du meg? Nå sant har jeg aldri sett før. Nå lurer på hva det kan være. Stefan Jørn? Jeg kaller. Jeg er her borte. Stefan Jørn er veldig ofte. Kanskje jeg kan hjelpe meg? Nei, jeg har ikke peiling. Ikke jeg heller. Hva er det vi ikke har peiling på? På hva som er i denne pakken her. Og den saken er enkel. Du kan jo bare åpne den. Jeg skjønner ikke hvor du tar det fra. Jeg kaller det. Du er jammen smart med å være bra. Det er en kokebok. Noe sant har jeg aldri funnet her nede før. Det er deilig. Og se på den. Og se på den her. Kalle, jeg fikk en kjempegod idé. Nå skal vi gjøre noe helt nytt her på, ja. Vi skal holde fest. En fest? Og jeg skal ta meg av matlagingen. Kom igjen. Vi har aldri hatt fest her på, ja. Det kan bli det. Dette her kommer til å smake godt. Det blir en sensasjon. En kløft hvitløk i en bolle. Jeg har ikke hvitløk, men en banan gjør sikkert samme nytten. Det er kanskje best å skredde den først. Og så opp i gryta. Aha. Så oppi 100 gram finhakket sopp. Nei, ikke sopp. En banan i skiver gir sikkert den samme smaken. Ohoi, Kjøman Jan. Kalle sier at du en har funnet en kokebok, og to du vil holde fest. Det skal bli godt ut av noe annet å spise en banan. Er det noe vi kan hjelpe deg med? Nei, ellers takk, kapten Mildred. Det er ikke noe du og Mary kan gjøre her inne. Alt er under kontroll. Er du helt sikker? Absolutt.
men takk skal du ha likevel. Jeg elsker Høsterhatten. Den siste jeg vant på var da Askepott gifte seg med prinsen. Det var pyntet så nydelig over hele slottet. Mary, en, det var en storartet idé. Og to, det er noe vi to kan gjøre. Hva da? Pynte! Jan! Jan! Det avbryter seg nå, så kommer maten aldri til å bli ferdig. Kan ikke Mary og jeg ta oss av pyntingen? Du kan ikke holde fest uten at det er pyntet opp. En, noen serpentiner, og to, noen ballonger der. Ja vel, men ikke lag noe alt for svære greier da. Jeg vil ikke at folk skal bli så opptatt av dekorasjonen at de glemmer maten. Stavli, over og ut. Leipe, unnskyld, er veien her. Ludvig Tian, ankommet. Hører du har tenkt å holde fest? Jeg kan fortelle deg at jeg kan lage en simpelt en fantastisk pudding. Jeg kaller den Annas drøm. Beklager, Ludvig, men det var jeg som fant kokeboka, så jeg vil stå for matlagingen. Men kan ikke du skrive innbydelseskortene? En stor fest som denne her krever liksom innbydelseskort. Du har rett. Jeg skal ta meg av det med det samme. Og jeg kan kanskje få ta meg av maten i fred og ro. Vi henger opp den røde her. Nå synes jeg det begynner å se festelig ut her. Hvordan går det med innbydelseskortene? Dette her blir alle tiders innbydelseskort, skal jeg si deg, Mildvild. Siden Kjabaljon er så elskverdig å holde fest, er det minste vi kan gjøre å hjelpe ham. Serpentinene ser virkelig flott ut. Og så var det ballongene, da. Hallo, alle sammen. Hei. Her har vi Anna. Jeg hører det skal bli fest her. Nam, nam, nam. Vi skal spise noe som ikke er bananer. Er det noe jeg kan gjøre? Ja, Arnold. En, du kan sette opp bordet. Og to, du kan hjelpe meg å dekke det. Ai, ai, kaptein Mildred. Hvor skal det stå? Du kan sette det... Der. Det skal være ordnet på en blunk. Dumme. Skal vi hjelpe deg, Arnold? Takk skal du ha, Kalle. Ferdig meddelsene. Har så mange kommet til festen? Selvsagt. Det er du, og jeg, og Arnold, og kaptein Mildred, og Mary, og Edvard, og... Skal jeg si deg nå? Dette bordet er for lite til så mange gjester. Hva skal vi gjøre nå? Det her... Les hva det står, og større bord du får. Se på det. Sånn, det var bedre. Du er en overraskelsens mann, Kalle. Vær så god, innbydelseskort. Til meg? Hør på dette. Du er herved invitert til den første store festen på Meritid. Maten laget av kjøpmann John. Underholdning ved Ludvig T. Ann. Underholdning ved Ludvig T. Ann? Hva skal det bety? Det betyr at jeg skal underholde dere med en dans som far lærte meg da jeg var andunge. Hallo, Ludvig. Hei på deg, Arnold. Hvis du vil se hele dansen, må du komme på festen. Festen? Ja, her er innbydelseskort. Takk skal du ha, Ludvig. Jeg skal lese det når jeg har fått meg en lure. Nydelig. Ja, kjøpmann, ja. Kan du fortelle meg hvordan forberedelsene går? Ja, nå kan festen straks begynne, kaptein Mildred. Utmerket. Fordi en, Mary og jeg er ferdig med å pynte. Og to, jeg har levert alle innbydelseskortene.
Og tre, Kalle og jeg er på bordet på plass, og det ser virkelig flott ut. Og fire, de er sultne. Ah, nydelig! Nå kan festen begynne! Nam-nam. Hvis alle vil sette seg, så kommer jeg med maten. Får jeg lov, kaptein Mildred? Mange takk, Kalle. Jeg tror jeg vil sitte her. Ah, Arnold! Unnskyld, jeg setter meg et annet sted. Nå er vi spente på hva som er godt vi får å spise. Er dere klare? Her kommer maten! Nam-nam-nam! Det er innbakte grønnsaker og furukongler, krydret med nellik, pepper og alle håndene. Ja. Og her er smeltet ost garnert med rå, finhakkede gulrøtter og en mild sennep. Du er jammen en førsteklasses kokk, John. Og her kommer mitt mesterstykke. Fersken og epler med pisket krem à la mode med sjokoladesaus. Og det snakker! Og la begynne straks. Åh, det ser for deilig ut til å spise. Men det smaker for godt til bare å bli sett på. Tror jeg vil smake på denne grønnsak og furukangle-greia, jeg. Smaker nesten som bananer. Vel, jeg tok den smeltede osten, og den... Den har også banansmak. Og har dere oppdaget det, hva? Men vi har jo desserten igjen. Fersken og epler, har vi. Vel, jeg sier nå bananer. Med kokosnøttene. Men bananer og kokosnøtter? Det spiser vi jo alltid. Jeg trodde vi skulle få noe annet på denne festen. Jeg også. Men vi spiser bestandig bananer og kokosnøtter, fordi bananer og kokosnøtter er det eneste vi har. Jeg er lei for det. Jeg gir hele greia til fisken. Ikke tenk på oppvasken. Det er jo jeg som har ødelagt festen. Stans, John. Du har ikke ødelagt noen ting? Jo, da, det har jeg. Jeg ville at denne festen skulle bli en helt annerledes fest, men det ble den ikke. Det ble bare bananer og kokosnøtter. Men John, har vi pyntet her før? Nei. Pleier vi å sitte samlet rundt bord og spise? Nei. Pleier vi å sende ut innbydelseskort? Nei. Der kan du se. Denne festen var annerledes. Og det kan vi takke deg for. Vel, jeg må jo innrømme at jeg har hatt en kjempehyggelig dag. Ja, det var morsomt å gjøre noe annet til en forandring. Det synes vi også. Kan vi ikke spise nå, dere? Jeg er skrubbsulten. Og maten, den kastet jeg i fisketønna. La oss si det. Jeg tror jeg kan hjelpe her. Abrakadabra, her kommer det mat. Har noen lyst på smørbrød? Ja, takk. Hva slags pålegg er det på dem? Bananer, så klart. Kalle Klovn, Kalle Klovn er en artig liten hode som har mye rart i hodet. Er Kalle Klovn, ja, Kalle Klovn, Kalle Klovn. Kalle Klovn, han kan lære deg alt mulig, han er rett og slett utrolig. Er Kalle Klovn, ja, Kalle Klovn. Han dro til sjøs og sovnet og lot båten følge strømmen. Og da han våknet opp, så han en øy var den...